skolelei, sliten og utmattet etter nok en uke på skolebenken, så fikk han nok. Eksamensforberedelsene til spansk eksamen fikk bare vent. Jeg måtte bort. Fredagen kom, og på slitte og middels gode på svenske veier kjørte vi nord til Arjeplog. Denne helgen var det åpningsfiske og harre som stod for tur. Arjeplog er en liten svensk plass med rundt 2000 innbyggere. Iblant de få butikkene de har, så er det ikke veldig overraskende nok en fiskeutstyrsbutikk. GKs fiske i sentrum av Arjeplog. Vi skal bevege oss litt ut fra Arjeplog, lenger nord, til en meget god fiskeplass, der fiskeåpningen skal holdes, nemlig Mellanstrøm. Mellanstrøm er et lite tettsted eller hyttested 2 mil fra Arjeplog, men ikke mange fastboende. Fiskemulighetene er stor, og et lite samfunn blant hyttene og fastboende er bygd opp. Og oppfylt etter en regnfull natt gikk startskuddet, og fiskeåpningen var i gang, lørdag klokka 12. Åpningen gikk veldig fint for seg, og godt selskap, god musikk og salg av diverse fristelser. Mange ivrige fiskere landet noen ørreter, gjedder og har. Jeg gikk litt bort fra alle andre fiskere og stilte meg lenger ned mot elva i strømmen. To har landet jeg ganske kjapt. Veldig artig fisk faktisk, for den ga seg aldri i kampen. Men det var dessverre ikke nok til å vinne fiskekonkurransen. Vi har fått kanskje en aningen mindre fångst enn vi har hoppet, og aningen mindre fångst enn vi bruker få. Men vi har enda en øring, og den tenker vi utse til vinnere i dag. Og det er Bill på 7 hektar. Hvor har vi Bill? Der har vi Bill. En applaus. Priset består med at vi har lagt opp lite drag her på baksiden. Etter denne fiskekonkurransen så må det nok, jeg måtte ha noe større og noe artigere å fiske på. Jeg får å speide det langs vannkanten. Og til slutt så fant jeg det. Og nå kommer jeg sola for skint litt. Det ser egentlig ganske bra ut. Mye myggesverme, og det er masse vak rett her nede. Jeg setter på en palm med mygg. Så håper jeg på alt det beste. Jeg virkelig tror det. Det er ikke mange ganger jeg bruker å ta fisken opp etter jeg fanget den. Men harre er en fisk jeg aldri har smakt før, og den var utrolig spennende. Så jeg tenkte at hvis jeg tok den på bålet og fylte den med masse godsaker, løk og smør, og det smakte himmelsk. Oh.
ikke gjesa noen. Yeah! Etter et smakfullt måltid var det tid for fiske igjen, og det tok ikke veldig lang tid før den neste store harnen var på flua. Foran. Kvelden kom, og det så ut som det var mygg som klekte. Jeg prøvde å få et nærmere blikk over overflata, og håpte på en tørrfisk. Det har vært en ganske fin dag. Vi har vært på konkurranse og fiskeåpning i Strømmenes Vaden. Der første premien gikk til en som fikk en ørret på 7 kilo. Ganske fin. Jeg fikk dessverre bare to små harer, så det ble ikke noe premie på meg. Ikke på den her heller. Ellers når vi kom hjem så fikk jeg utrolig mange fine harer på rundt kiloet. Vi tok det største på 1,2 og den skal vi legge saltlak i natt og røyke den, så det får vi se om vi spenner det så godt. Det blir veldig godt å smake på det. Bruker ikke vanligvis å ta fisk, men når vi aldri har smakt på hare før, så er det ganske spennende å smake. Smak oppsummer dagen er utrolig god. Veldig artig å få på tørt. Så vi får kryss fingrene til i morgen. Nå er det bare å
gå hjem og få seg litt søvn før du bærer ut igjen. Når sola skinte så flott neste dag, og etter jeg hadde skiftet fortommen min, skulle det ikke gå lang tid før neste halm satt fasta på flua. Det hadde vært en fantastisk helg, og jeg kunne få hjemme med masse gode minner.